På side 245, det var der vi var i forrige time, og der oppsummerte vi. Der oppsummerte vi hvordan grafen oppfører seg når antall forsøk øker, når antall forsøk blir stort. Og det vi oppdaget er at tyngdepunktet til grafen er uforandret, mens spredningen eller usikkerheten, altså halvbredden, standardavviket sigma, til hva for noe? Til sigma av x bar, ja, gjennomsnittet, det minker. Så halvbredden blir mindre, og hvis vi går helt ned på side 245, og det er to ting som er veldig viktig å huske på, som er forutsetningene for at CLT, sentralgrenseteoriumet, skal gjelde, og de kriteriene er, hva for noe? For at CLT skal gjelde, så må det være samme sannsynlighetsfordeling i alle forsøkene. Og er det det her, når vi har et terningkastforsøk, er det samme sannsynlighetsfordeling fra en gang til et annet? Ja, det er en sjettedel til enhver tid. Og er det ene terningkastet uavhengig av det andre? Ja. Med andre ord, da er betingelsene oppfylt, og at altså da antall forsøk også skal bli stort da. Og hva vi mener med stort skal vi bli mer presis på ganske snart. Og da ser vi det som står på side 246. Det er at, som sagt, tyngdepunktet er det samme. Og hvis vi skriver det på ligning 265, så kan vi skrive det her. Tyngdepunktet, det samme. Kan du skrive det her? På siden kan vi skrive det her nå. Tyngdepunktet er det samme. Hvis du får plass til det her på side 246. Tyngdepunktet er det samme. Tyngde PKT samme. Mens 266, så er halvbredden, det vi kan skrive først da, sigma kan vi skrive av x bar er mindre enn sigma av xi. Og xi, det er et spesifikt forsøk, altså terningkast, et spesifikt terningkastnummer. Men halvbredden da, halvbredden mindre. Det kan vi skrive på de to ligningene der. Og det er konklusjonen utenfor det vi har sett på grafen. Så da tar vi og formulerer den store setningen som er, jeg vil faktisk påstå, er verdenskjent. I hvert fall blant statistikere og også økonomer, vil jeg si. Og folk som driver med revisjon og logistikk. Så nå håper jeg at alle her kan svare ja på spørsmålet. Vet dere hva sentralgrenseteoriet er? Så håper jeg at alle kan svare ja på det spørsmålet. Og det her er setninga formulert på litt mer matematisk måte. Side 247. Og nå snakker jeg om CLT. Da skriver jeg bare en kort versjon av den her. Anta romertall 1 at alle xi har samme sannsynlighetsfordeling og hva er store xi for noe? Ja, det er sant. Det er stokkvar. Og så vil jeg faktisk anta i tillegg, hva er antakelse nummer to? Ja, bra. Uavhengig, det er helt rett. Uavhengig.
Og i vårt terningkast sammenheng så betyr det at ett terningkast helt uavhengig av det andre. Om du får en firer på første terningkast, så har det ingen påvirkning for neste. Altså med uavhengig. Og da det vi også her at vi har jeg vil faktisk skrive at det samme sannsynlighetsfordeling, at jeg vil skyte en liten ting her, så jeg vil bare trekke den litt ned. Så jeg vil viske den litt ut. Her nå tenker jeg at jeg får litt plass her. 2 x i uavhengig med at hver enkelt av de sannsynlighetsfordelingene har en forventning e av xi, kaller den bare my, og b, så har den også en varians av xi, som vi kaller sigma i andre. Så det her er forventningen, når du tar xi her, hva mener jeg egentlig med det? Da er det ett spesifikt forsøk, og det tror jeg vi skal ta og spandere på oss og skrive. Det der. Ett spesifikt forsøk. Så når det står en i der, så betyr det at det er et spesifikt forsøk vi ser på. Så for ett spesifikt forsøk så antar vi at tyngdepunktet er my. Det er tall da, men vi kaller det bare my. Og så antar vi at usikkerheten for ett ditt terningkast, eller ett ditt forsøk, det kaller vi bare sigma i andre. Det gjelder for ett. Sentralgrenseteoremet, det sier noe om gjennomsnittet. Så det her er noe for bare ett spesifikt forsøk, men da sier sentralgrenseteoremet noe om gjennomsnittet over Nils antall slike forsøk. Så det her er ett spesifikt forsøk, om du vil. Ett forsøk. Når det der gjelder for Nils antall forsøk, da sier sentralgrenseteoremet noe om snittet over gjennomsnittet, sannsynlighetsfordelingen for gjennomsnittet til dem Nils antall forsøker. Da gjelder. Så du ser, det er en del ting som er oppfylt for at CLT skal gjelde. Da gjelder at sannsynlighetsfordelingen sier noe om til x bar, og der x bar er definert som x1 pluss x2 pluss x3 pluss x nils delt på n. Er n-fordelt. Altså at x-bar den er i hvert fall tilnærmet lik når n lik stor. Du skal skrive en sånn enn i, for det vi har brukt og gjort før. Normalfordelt med tyngde pkt og komma halvbredde. Hva var det vi sa at tyngdepunktet til gjennomsnittet var? Endret det seg, eller endret det seg ikke?
Riktig. Slik at tyngdepunktet til gjennomsnittet, det det samme som tyngdepunktet for hvert enkelt forsøk. Og det tyngdepunktet er? Det er mye. Halvbredden til ett spesifikt forsøk, det er det samme som sigma. For sant, halvbredden er jo samme som kvadratrot av varians, og det er samme som sigma. Enig? Hva kan vi si om halvbredden til til gjennomsnittet? Er det mindre eller større eller uforandret? Det er mindre, ja. Og jeg skal snart forklare dere hvorfor. Det er det samme som sigma delt på kvadratrota av n. Bare en liten ting. Hvis vi bare har gjennomsnittet av ett forsøk, hva blir halvbredden da? Da blir, eller det blir bare blir en her, ja, så slik at det bare blir sigma. Slik at halvbredden, hvis vi bare ett forsøk, og tar snitt av ett forsøk, da er det jo bare forsøket, da gir det ikke noe bedring, skal jeg si. Da er halvbredden den samme. Men når, så for n lik 1, så blir det ingen endring, faktisk. Men det er ikke meningen at, eller, når vi har bare ett forsøk, så har vi bare ett forsøk. Men hvis vi har to, da? Da blir det litt mindre. Og hvis vi har 10.000 forsøk, da? Da blir det mye mindre. Så hvis du har 10.000 forsøk, så blir halvbredden fryktelig liten. Altså, ja, jeg kan skrive som sier at, P av x lik x bar er n-fordelt med forventning og varians. Hva er forventninga til gjennomsnittet? Det er mye, altså uendret. Og hvis vi tar bare variansen da, for vi vet sammenhengen mellom varians og halvbredde. Det er jo bare ene kvadratrot av det ene. X bar, det er lik. Ja, og hvis vi tar kvadratrot av det her, da forsvinner den, toeren. Og så får vi kvadratrot av den i kjelleren. Når det er normalt fordelt, det samme spørsmålet, så hun spør om normalt fordelt, da er jo bare variansen sigma i andre, og det er rett. Men vi antar nå at det her gjelder for en hvilken som helst fordeling, og det behøver ikke være, det her behøver ikke være normalt fordelt i utgangspunktet. Det kan være hva som helst, det kan være på så fordeling, det kan være en hypergeometrisk fordeling, eller det kan være bare en tabell, med alt mulig rart. Men det denne sier, det er da at når vi gjør mange forsøk, så blir det nye tyngdepunktet det samme, mens den nye variansen, det blir den gamle variansen delt på Nils. Så det her er vår nye sigma i andre, om vi vil. Vi kan kalle det sånn da. Sigma i andre, nye, ny, om du vil. Det er vår nye sigma. Så vår nye sigma i andre, det er den gamle delt på Nils. Og når Nils blir stor, så blir den her nye liten. Sånn, dette betyr slutten på teoremet, nå er jeg ferdig å beskrive det.
Så det här betyder på gott norsk, hvis vi ser på sida 248, överst på sida 248, så betyder det här att sannolikhetsfördelningen att det snittet och här kan du gärna skriva där här nu kan du gärna skriva om du vill, så kan du gärna skriva in detta. Skriv in detta här på sida 248. Helt överst på sida 248 så skriv in detta där att x bar stora x bar stora x bar är givet den tingen där en stor brökstreck och så delar på Nils för det och snittet. Skriv in detta där. Så hvis vi ska forklare hva det her betyr på norsk, det her, så betyr det at sannsynlighetsfordelingen, altså den tingen her, det er denne her, som blir normalfordelt. Altså det er P-en som blir normalfordelt. Det er viktig å huske på. P av gjennomsnittet. Der x-en er gjennomsnittet. Det er den som er normalfordelt. Og da sier den at sannsynligheten for at snittet av stokastiske variabler på en måte her, uansett om hver enkelt av dem her, kan for eksempel, altså den her, den kan for eksempel være poi, og da må alle være poi. Så selv om hver enkelt av x i av poi, for eksempel, så blir den karen her normal. Eller hvis de har vært hypergeo, hver enkelt har vært hypergeo, og hver enkelt er uavhengig, og så lar vi Nils bli stor, antall forsøk, så vil denne sannsynlighetsfordelingen til denne stokastiske variabelen bli normal til slutt. La meg nå ta og formulere og vise dere en alternativ formulering av sentralgrenseteoremet. Og det står på side 249. Kan alle slå opp på 249? Så hvis vi slår opp på side 249, så er det en alternativ og like god måte å formulere sentralgrenseteoremet på. Og da starter vi akkurat likt som før, nemlig vi sier at det her må være oppfylt. Det er to ting som må være oppfylt, egentlig en tredje da, i den forstand. Og hva blir en tredje betingelsen, slik dere ser det? Hvis det her er betingelse 1 og 2, hva blir en tredje betingelsen for at sentralgrenseteoremet skal gjelde? Bra, n skal være stor. Så hvis dere vil, så kan dere sette bare en her som 3 da. En der. Så da har vi 1, 2 og 3 betingelser som er oppfylt for at CLT skal gjelde. Vi må ha mange forsøk, og skal vi komme tilbake til hva vi mener med mange. Du kan gjerne gå inn og skrive det her, ring 1, 2, 3. Så hvis de spør dere på, ja, ikke flere øvinger å spørre på noe, som har i andre sammenhenger, hvilke betingelser, og hvis jeg er slemme dere, så sier ikke hvilke 3 betingelser engang. De sier bare hvilke betingelser man har oppfylt for at CLT skal gjelde. Da er det disse 3. De har samme fordelinger, for eksempel at hver enkelt XI er på så, eller hva det skulle være. Med en viss forventning og en viss varians. De må være uavhengig. Uavhengig terningkast, husk det. Og antall forsøk må være stor.
Så hvis vi går da på side 249, og så ser vi på en alternativ måte, den måten der er like god som den som er på prosjektøren. Den ene er like god som den andre. Men det kan være greit å forstå det på forskjellige måter. Fordi at siden denne er normalfordelt, da kan vi jo bruke hele det der Gauss-maskineriet som vi lærte om i forrige uke. Så siden x-bar, altså gjennomsnittet av stokastiske variabler, er normalfordelt, da kan vi jo alt det vi lærte i forrige uke, kan vi nå faktisk bruke. Det betyr at alt dette Gauss-greia og en-minus-greia, og tabelloppslaget og omvendte tabelloppslag, det kan vi nå bruke. Og derfor så sier da at sannsynligheten for at x bare er mindre enn en stor x er mindre enn lille x, den er gitt ved en eller annen Gauss. Og så har jeg standardisert inni der nå. Hvis du ser inni her nå, så har jeg standardisert den ligningen her. Og hva er det, hvilken stokastisk variabel er det jeg har standardisert? Hvilken stokastisk variabel er det som skal standardiseres? X-bar, ja, som skal standardiseres. Og hva er tyngdepunktet til X-bar? Så da må jeg trekke fra mye når jeg standardiserer. Og så kommer det. Hva er standardavviket til X-bar? Sigma rot av n, ja. Så når jeg skal standardisere X-bar i X-verden til Z-bar-verden, da må det faktisk stå. Det er denne. Og mye er jo en samme, så det er greit. Men denne her, oi sant. For det er jo dette som er halvbredden, og så sigma nye om du vil. Det er dette som er halvbredden til x-bar, og det er x-bar som skal standardiseres. Denne skal STD, skriver jeg her bare, for standardisering. Det er denne som skal standardiseres. Og når det er denne som standardiseres, da må vi nå bruke halvbredden til denne. Og halvbredden til denne er det her. Derfor så er det dette som skal stå inni der når vi skal standardisere. Hvor mange av dere har startet på øving 7? De fleste. Og oppgave 1, sentralgrensesetningen, skal vi se på den. Du er ansatt som salgsjef og økonomiansvarlig for bilvarehuset Slatlem & Co. i Kristiansund. Som ansvarlig for bilsalget er interessert i å vite mer om forventet bilsalg, og du definerer en stokastisk variabel X. Det er øving 7. Og øving 7, det er antall solgt per dag. Antall biler solgt. Så her i begynnelsen så snakker vi ikke om gjennomsnitt. Altså vi starter oppgaven uten å snakke om gjennomsnitt. Slik at når vi starter oppgaven uten å snakke om gjennomsnitt, så er det ting bare vanlig statistikk, skal jeg ta seg. Og så er det oppgitt en tabell. Så vi får oppgitt en tabell her nå. Så husker dere det verdensbildet vi snakket om før? Da vi hadde, enten så hadde vi kapittel 1, la meg skrive ned det, slik at vi har den. Jeg også husker det verdensbildet, og dere må hjelpe meg slik at de skriver det på rett måte. Verdensbildet i mat 110.
Punkt 1, hva det var? Er dere som husker det? Observasjoner, ja. Vi skal bare se for observasjoner, og det er kapittel 1. Og det er det hvis vi har bare observasjoner, og hva er det her for noe? Det er bare en... Ja, er det her observasjoner? Nei, det er ikke helt riktig, så vi må ta verdensbildet først. Ok, og det her var bare en tellesituasjon. Hvis vi husker det, at hvis vi skal ta for eksempel gjennomsnittshøyden av klassen her, hva gjør vi da? Riktig, vi måler høyden på alle sammen, og så deler vi på antallet. Vanlig gjennomsnitt. Så hvis vi skriver her da, litt på siden, eller litt, ja, x-bar, vi kan gjøre det sånn da, x-bar er lik, jeg vil huske vanlig gjennomsnittsformel. En del på Nils gange av x-i. Bra. Og det er det vi lærte i kapittel 1. Så skiftet vi gir i det kurset her, og begynte med hva for noe? Sinøkt. Stokastiske variabler, ja. Og det er en annen business. Stokkvar. Og det er en litt annen business. Da har vi sånne store x'er og store y'er og så videre, og så små x'er og små y'er for verdien. Og så delte vi den inn i A og B. Og hva var A? Tabell. Altså for eksempel basert på historie, for eksempel. Historie eller erfaring. Historie eller erfaring. Og hva er oppgave 7? Nei, hva er øving 7 oppgave 1? Det er? Det er tabell. Så det her er liksom basert på historie. Altså historiske salgsdata. Så du vet, sånn noenlunde historisk sett, selv om ting kan endres over tid, så har du noenlunde formening. La oss si basert på de 5 siste årene. 10 siste årene. Og hva var det her? Ja, eller spesifikk, kan vi skrive her litt annerledes. Spesifikk. P av x lik x. Spesifikk P av x lik x. Og da har vi for eksempel i vårt kurs, så har vi 4 stykker. Og hva er de spesifikke her nå? 1, 2, 3, 4. Det er binomisk. Binomisk og hyper. Skal vi bare hyper, og så ha det lovlig trangt. Og tredje var poi. Og fjerde var normal. Da har vi spesifikke uttrykk for ting. For da er betingelsene på en sånn måte at det liksom stemmer med det som de beskriver, de spesifikke. Så når vi skal gjøre denne oppgaven her, da er vi her nå, og da må vi, når vi skal da for eksempel regne ut forventning og varians til x-en, hva gjør vi da? Hvordan angriper vi denne oppgaven? Bruker vi definisjon, eller bruker vi ikke definisjon? Vi bruker definisjon, ja. Så her bruker vi bare definisjon. Og så setter vi inn, for at hvis det her hadde vært en spesifikk fordeling, hvis det hadde vært Poisson-fordeling, hva da? Har vi måttet gått inn og regnet inn i definisjonen da? Nei. Hva hadde svaret vært da? Poi av lambda. Hva er forventningen til en stokastisk variabel som er Poisson-fordelt? Poi av lambda. Det er lambda. Så da har vi ikke tenkt å regne en gang. Vi kan bare skrive det opp hvis jeg hadde visst at det var dette. Men her er det tabell.
Og da må vi bruke definisjonen av forventning. Er dere som husker definisjonen av forventning I hodet? E av x lik? En til n av? Ja, gange vekta, ja. Så her verdien gange vekt. Og hvis vi ser her da, så det her verdi, og den... Og det her vekta. Hva vekta her da? En over Nils, ja. Så alle her har samme vekt, en over Nils. Men her da? Her det ulik vekt. Så det her bare ulik vekt, og det her lik vekt. Så for å regne ut forventning og varians av det her, så bare setter vi inn I definisjonen. Og så begynner oppgave B. Og nå aner vi kanskje sentralgrenseteoremet, siden vi begynner å snakke om gjennomsnittet. For hva x bar for noe her nå? Hva x bar? Over? Ja, hva n her? Gjennomsnittet over? Hva n her? Antall forsøk, ja, men du kan si noe mer spesifikt ut fra situasjonen. Hva n for noe? Det antall dager, ja. For det at x3, det antall dager biler solgt på dag nummer. Og x17 antall biler solgt på dag nummer. Så det betyr at det her gjennomsnittet over antall biler solgt over Nils antall dager. Så du, la oss si at du har for eksempel 303 åpningsdager I året. Nå har du 303 forsøk på å selge biler. Så her snitter vi over antall dager. For det her dag nummer 2, dag nummer 3, dag nummer 17. Så står det videre. Anta videre at antall biler solgt på ulike dagene uavhengig, altså x I uavhengig for alle dagene. Så om du solgte mange biler en dag, så har ikke det påvirkning om du solgte få eller mange biler dagen etterpå. Og så... De har samme sannsynlighetsfordeling hver dag. Altså den tabellen, den gjelder for hver enkelt dag. Altså de skiller ikke på lørdager for eksempel, eller tirsdager, det skiller de ikke på. Så en åpningsdag en åpningsdag. Og nå spørsmålet. Finn forventet av x-bar og variansen til x-bar. Og da skal vi bruke disse formlene her. Men det en ting. En oppgave jeg har lyst til at vi skal gjøre litt sammen nå, og det følgende. Så hvis vi ser på det her først, da skal vi sette inn her. Hva tror dere at svaret her blir? Blir det samme I den her når vi setter tyngdepunktet for x og x-bar? Hva forventer dere her? Blir det samme eller blir det forskjellig? Blir det samme eller blir det forskjellig? Det samme, ja. Så hvis det blir noe annet enn det, så... Må dere rynke litt på nesa. Dette halvbredden. Spredning, kan dere gjerne skrive halvbredde over om dere vil. Dere burde kanskje ha skrevet. Men spredning også et bra ord, men halvbredde kanskje aller best. Halvbredde så mener du standardavvik, ikke sant? Veldig bra spørsmål. Med halvbredde så mener jeg standardavvik. Det bra sagt, det du skal skrive. Halvbredde, det bra sagt altså. Bredde lik sigma. Eller gikk standardavvik. Det helt rett. Bra. Men det ikke standardavvik lenger for x-bar? For, kan det ikke bli
Jo. Standardavvik og halvbredde, akkurat samme tingen. Ja, vi kan kanskje bare bruke den da. Grunnen til at vi sier halvbredde, er at hvis vi går inn i figuren, en sånn som ta, så har jeg brukt halvbredde da, av den grunnen at det er halvparten av bredden. Derfor har jeg brukt halvbredde, men hvis vi er enige om at vi bruker standardavvik, så gjør vi det hvis dere bruker den terminologien i andre fag. Da sier vi standardavvik, og det er halvparten av bredden. Greit. Hva forventer dere? Å få i den tabellen der, i øving 7. Hvem lik der er? Hvem som blir minst da? Øverste eller nederste? Ja, den blir smalere. Det er helt rett. Ok. Og så skal vi tegne inn en funksjon. Det er greit. Og så kommer spørsmålet. Hva er sannsynligheten for at Slattlem selger mer enn 220 biler i året? Og den her skal jeg vise dere hvordan vi skal tenke. Så da tar jeg bare og visker ut det her, og skal jeg vise dere hvordan vi fører det her, slik at dere får en A på eksamen. Og noen som reagerte, og dere som ikke fikk det ved seg. Så de som har lyst til å ha en A på eksamen kan følge med nå. Oppgave øving 7. Oppgave, var det en fin? Stemmer det? Hva er sannsynligheten for at Slattlem selger mer enn 220 biler i året? P av. Og hva er X for noe? Skal vi se. Bare sikkert at de får samme. Men det betyr jo at du skal finne sannsynligheten for at X1, hva det er for noe? Antall biler som solgte i dag 1. Pluss X2, hva er det for noe? Pluss prikk, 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 og opp til X Nils. Jeg tar bare Nils i nå. Det var antall åpningsdager. Hvor mange forsøk eller antall åpningsdager, hvor mange sjanser har Slattlem på å selge biler? Hvor mange var det? 200 og... Nei. 303 åpningsdager i året. Og vi skal finne sannsynligheten for det. Det er det vi skal finne. Det er større enn at de selger mer enn 220 biler. Det er det vi skal finne. Altså i løpet av et år som har 303 åpningsdager, skal vi finne sannsynligheten for at antall biler solgt på dag 1, 2, 3 og opp til 303 er større enn 220 biler i året. Er dere enige i at det er det oppgave jeg spør om? Kjøper alle det? At det oppgave jeg spør om er det her? Sannsynligheten for... Sannsynligheten for, sant, da er vi her. Så det er en P de spør etter. Probability. Det er det første. For å Slattlem selge mer enn, så da er vi der. Ikke mer enn eller lik. Mer enn 220 biler. Og så i året, det står her veldig forsiktig da, men det er derfor vi må ta alle åpningsdagene, og det er 303 åpningsdager i året. Nå kommer ABC-valsen inn i bildet. Hvis du har La oss si 13 er større enn 4. Det er alle enige om. Hvis du tar og deler den her på Nils, på ene siden, hva må du gjøre på andre siden?
Ja, samme der. Og her er antall forsøk, det er alltid større enn 0. Så da har vi ikke noe problem med det. Dette er lov. Og hvorfor er dette så fantastisk lurt? Hva er den karen der for noe? Helt rett, det er x-bar. For grunnen til at jeg deler på Nils på begge sider, og det har jeg jo lov til. Det er jo fantastisk lurt, for da har jeg jo x-bar her. Slik at det her er ingenting annet enn x-bar. Så det her er samme som at x-bar er større enn 220 delt på Nils. Så det å finne sannsynligheten for det oppgaven spør om, å selge mer enn 220 biler i året, det er bare det samme som å finne sannsynligheten for at x-bar er større enn det tallet der. Ja, men da kan vi jo bruke sentralgrenseteoremet, for det var oppfylt ifølge en av oppgavene gjort foran. Og når CLT gjelder, ok, og se her. CLT, ok, hva da? Da er x-bar er normalfordelt. Og når det er normalfordelt, da gjelder hvordan matematiker? Gauss. Og da er hele maskineriet der, og da må vi spørre spørsmålet. Er dette rett vei eller feil vei? Feil vei, ja. Og hva gjør vi da? 1 minus. P av x bar er mindre enn eller lik 220 delt på Nils. Så nå er vi tilbake til det gamle kjøret. Altså, hvis sentralgrenseteoremet gjelder, så er x bar normalfordelt. Og hvordan vi skal håndtere normalfordeling, det vet vi. For det er Gauss, og det er tabelloppslag, og det er 1 minus alle mulige rare greier. Men hva er hovedtrikset for å komme oss dit? Hva var det vi måtte gjøre for å komme over i bare verden i hvert fall? Da deler vi på Nils, ja. Da trikser vi oss dit. Og da kjenner vi oss igjen. Se gjerne denne videoen her en gang til. Vi skal legge den ut med en gang, så dere kan få tilgang til den i kveld. Så snakkes vi i morgen.